Robin. Se at du elsker meg, Robin. Se at du vil sparke min tarm. Robin. Se at du elsker meg, Robin. Se at du vil sparke min tarm. Robin. Se at du elsker meg, Robin. Se at du vil sparke min tarm. Robin. Se at du elsker meg, Robin. Se at du vil sparke min tarm.